Går du og filmer? Ja. Koser deg? Jeg begynte nå. Det er gøy. Jeg så det, jeg kjente deg igjen. Ja, det er gøy, det er gøy. Sitter dere der? Jeg sitter rett der borte. Drikker litt øl. Kjapper av. Kom nettopp. Tok og bade litt. Vi skal bade etterpå. Vi skal det. Må videre. Det blir fint, ja. Vi snakkes. Jeg skal legge deg til på Instagram. Ok. Gøy. Sjekk kassen vår. Lagde du maten? Ja. Var det godt? Ja, det var godt. Jeg også. Eline digget det også. Hun likte det veldig godt. Vi snakkes. Oslo in YouTube. Ja, bra. Vi har sommer også, og verden må se. Verden må se, vi har sommer også. Verden må se, vi har sommer også. På YouTube.
Oj. Är det nog dip? Ja, ja, ja. Ja, säkert? Ja, vi hoppar därför. Adrian, 3, 2, 1. Kom. Du är på YouTube. Jag är på YouTube. Adrian, du är på YouTube. Adrian. Bravo. Ja, jag ska bra. Så prova att hoppa där. Ska du? Ja. Ja. Varför nej? Det är gøy, det är du upplever inte hela tiden. Och nu bara vara säker att det är nog dypte. Ja, det är det. Ha en fin dag! Du också.